Lys i hverdagen, det er et helt spesielt sted å være, og det er så hyggelig å kunne få lov til å være frivillig her, møte deltakerne og de andre frivillige. Se at det er mulig å gjøre en liten forskjell. Akkurat som i dag, som vi er på Kapralhaugen sykehjem, serverer vafler og kaffe til de gamle der, og ser hvordan de lyser opp når vi kommer. Så jeg oppfordrer alle, gjør en liten forskjell dere også, bli frivillig. Ja, Bærum kommune er veldig stolt av det arbeidet som Lys i hverdagen gjør sammen med Kapralhaugen. Vi håper at det ser vi mer av til også i 2020, og at andre også følger etter. Så jeg vil bare ønske dere en riktig god jul. Da vil Anne og jeg i Lys i hverdagen, vi vil ønske dere alle en riktig god jul og et godt nytt år. Og så håper vi dere vil følge oss i 2020. Da skal vi finne på ekstremt mye rart, kult, sprell. Vi gleder oss til 2020. Ja, vi gjør det. God jul! God jul! Frivillig i lyset i hverdagen oppfordrer andre til å gå ut og jobbe frivillig. Det er veldig givende. Vi på Kapralhaugen takker for kjempegodt samarbeid i året som har gått. Ønsker en god jul til alle våre venner og de lyse og alle andre. Og gleder oss til godt samarbeid i 2020. Kjære Lyse i hverdagen, vil bare ønske dere en riktig god jul og et riktig godt nyttår. Vi i Rema 1000 er veldig stolt og glad over å få lov til å være en del av et så viktig engasjement som Lyse i hverdagen har. God jul! God jul! Julenissen og jeg, vi gleder oss til jul, og gleder oss også til 2020. Vi må teste på pause. Er klart? Mm. Ok. Vi i lyset. Som frivillig... Nei, en gang til. Sånn. Er klart? Du får prate. Det er ikke noe her som... Nei, det tror jeg ikke du ser. Sånn, da er det klart! Fantastiske folk, både de som vi er på... Ja. Skal vi si det samtidig, eller? Godt nytt år. Ja, jeg bare sier noe først, og så kan jeg gjøre litt sånn. Eller, nei, det blir litt sånn. Jeg må dulte borti det her, tror jeg. Godt nytt år, sier vi. Da er det klart. Hvordan skal vi si godt nytt år, da? Skal vi si godt nytt år, eller? Godt nytt år! Ja, vi sier godt nytt år! Er ikke det bra? Halleluja! Det blir bra. Nå har det gått 30 sekunder allerede. Så. Ja.